I dag kom nyheten om at Heidi Ruud Ellingsen skal spille hovedrollen i Flashdance. Chateau Neuf i Oslo setter opp den populære 80-tallsfilmen som musikal, og premieren den oktober neste år. Velkommen til underholdningsnyhetene, Heidi Ruud Ellingsen. Hvordan er det å spille hovedrollen i selveste Flashdance? Det blir kjempegøy. Hvordan det er? Det er skrekkblandet og fryd, vil jeg si. Hva slags forhold har du til filmen selv? Den var vel en stor inspirasjon som ung jente. Jeg brukte jo flerfoldige mange timer i dansestudioet på Norge Kulturskole da jeg var liten. Så det var vel den filmen og den rollen, vil jeg si, var en stor inspirasjon for meg. Fortell litt om musikalen. Hva vil vi få se på scenen? Vi vil en festforestilling der vi, en feiring av 80-tallet. Feiring av dansen og den fantastiske musikken. Det er jo mange, mange hitlåter med i denne filmen og musikalen. Så What a Feeling, som vant Oscar for beste låt. Maniac, Manhunt. Så, ja, det blir en fest. Gjenopplevelse av 80-tallet for de som levde da, og en oppdagelse av 80-tallet for de som ikke levde. Fortell litt om ditt eget arbeid, danstreningen du helt sikkert må gjennom frem til premieren. Jeg legger meg veldig hardt trening etter jul, tenker jeg. Det blir nok å gjøre, men det skal bli veldig gøy. Jeg gleder meg. Bra. Vi sier tvi. Takk skal du ha, Heidi Ruud Ellingsen, for at du var med oss med i underholdningsnyhetene.